Boken om fotosyntesen, skogens fantastiske godtorensesystem, av Haugesund omland skoglag. Forfatterne i denne boka retter søkelyset mot fotosyntesens store betydning for klimaet på jorden. Fenomenet blir belyst på en enkel og lettfattelig måte gjennom artikler og foredrag. De rydder også opp i en del feilaktige og fragmentariske oppfatninger. For å lese mer om boken, klikk linken under.